Yo, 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 oh, yo, halla, Johan her, og i dag så skal jeg vise dere en liten morsom video. EA har vært så gammel av seg å faktisk lage en SBC, hvorav man får en icon. Opplegget da jeg spilte inn denne videoen her, da var jeg i en PS4-gruppe med en kompis av meg. Så var han jeg drev og snakket med i bakgrunnen, veldig synd at ikke lyden hans kom med. Fordi det litt av hans reaksjon som egentlig litt av opplegget her også, men dritt noe av det. I dag så skal jeg i hvert fall vise frem høydepunktet. Når han åpner sin pakke, og jeg åpner min pakke, så håper det er i sann fornøyelse. Så det var egentlig ganske stor spenning da på hva eventuelt Bolle, Christian og meg skulle få ut av sine pakker. Når han så det finske flagget her, da ble han rimelig pist, for å si det på godt norsk. Så jeg var veldig spent selv, så uansett opplegget her, så var det han som skulle få styringen over kontrollen på SharePlay på PS4. Så resten kan vi bare ta derfra. Ok, jeg vet hva du tenker. Den stråhatten til den karen i høyre hjørne her. Ja, jeg vet. Litt corny, men shit da. Ja, ja. Ja, ok. Å, det her er intenst, ass. Ok, du drikker X on 3. Vet du, jeg vil ikke se. Jeg går til rommet. Ok, skal vi se. Hvordan gjør det, da? SharePlay og så... Ja, der ja, ok. Gi kontroll til besøkene. La den besøkene spilles. Nei, ok. Ok, nei, vent da. Ikke trykk enda. Ikke rør den enda. Ok? Er du klar? Ok, vent da. Jeg går til rommet om 3, 2, 1. Nå hører jeg deg ikke. Om 3, 2, 1. Kjære venner, vi drar land en rolig Alessandro Nesta. Overhodet ikke feil, 88 rata, og jeg mener prisen hans egentlig er på sånn rundt 500k, tror jeg. Kanskje 400, men uansett, så tenkte jeg om jeg skulle bruke han her i laget mitt, eller om jeg skulle faktisk bruke han som et veldig bra ledd i en Icon SBC Prime. Så i bakgrunnen her nå så driver Christian, kompisen min, og funderer over hvilke SBC'er vi kan eventuelt gjøre. Og etter hvert som vi ser kravene til blant annet en liten rolig kar, så tenkte vi, vet du hva? Jeg kan både ha Alessandro Nesta og klare å spike inn Prime SBC'en til Herman Crespo. Yes! Herman Crespo sitt kort er grovt deilig. Altså, 4-star skill move, 4-star weak foot, 94 avslutninger, og så sjekk den smidigheten, liksom. Han er smidig, han er relativt høy, med 1,84 mener jeg på strømpelesten, og så er han greit sterk, men uansett, han er et ekstremt bra kort som passer utmerket prima i mitt lag. Så yes, det her var egentlig bare en liten bonusepisode på kanalen. Jeg jobber iherdisk med en Road to Glory-serie som skjer på 500 abonnenter. Den Road to Glory-serien har enda ikke blitt presentert av norsk YouTuber, eller norsk FIFA-YouTuber enda. Det har vært utlandet, vet jeg. Men uansett så vil jeg presentere det i det norske YouTube-markedet også. Jeg vil prøve å holde liv i FIFA på norsk YouTube, mens vi fortsatt kan. EA er flinke nå med å gi ut gode SBC'er og bra kampanjer på morsomme pakker. Så kom igjen, folkens. Få det på. Dette skal bli standing. Så om ikke du har gjort det, ta og legg inn en like for å få den lille videoen her. Hva fikk du eventuelt i din SBC-pakke? Det lurer jeg veldig, veldig på. Så inntil videre, så takker jeg for at du så på. Vi snakkes neste uke, bro. Snakkes!